altså ikke rolig, ikke sant? Gratulerer med seieren, Lars Berger, for ingen kombinasjon, nei, 27 sekunder har du foran. Det en kjempe start, det beste ever. Kom tilbake. Ja, dette verdens cup datter, det. Det veldig solid av Tora Berger. Det var bra. Gå det jeg kunne. Hun har ett minutt på seg, Marit Bjørgen. Hun tar tempen med 1.05. Hun går i en helt annen liga enn de andre her ute. Ja, det fungerte utrolig bra. Shake her. Nordtun skal ha lede for første gang I dette løpet. Selvfølgelig skal han det.